fikk den diagnosen som heter akutt lymfatisk leukemi. Og startet vanlig behandling. Men jeg reagerte veldig på cellegiftbehandlinga, som gjorde at jeg ble alvorlig syk. Fikk mange tilleggskomplikasjoner. Lammelse, multiorgansvikt, indre blødninger. Og det gjorde at jeg ble liggende på sykehus i 54 uker sammenhengende. Hvis man får diagnosen kreft, så skal det ringe noen varselbjeller. Det er en veldig alvorlig diagnose. Og det var veldig skremmende at jeg, som bare var 13 år og hadde det kjempebra, kunne bli syk og kanskje dødssyk. Det å være tenåring og ligge på en kreftavdeling, det er jo litt absurd. For det er hele tiden mens jeg lå inne, så kunne jeg se på klokka og tenke, nå skulle jeg egentlig gjort noe annet. Nå skulle jeg egentlig vært på skolen. Nå skulle jeg egentlig ha kommet for sent til gymtimen. Nå skulle jeg egentlig sett på Dawson Creek med bestevenninna mi. Du blir puttet inn i en helt annen kontekst som bare er helt absurd, og det føles som noen knipser og bestemmer at du plutselig skal ha det kjempefælt. For at jeg skulle hatt det bedre på avdelingen, så kunne jeg ønske at det var mer lagt rette for å ta med det livet som er utenfor inn. Jeg fikk med meg hverdagen inn på sykehuset fordi jeg leste utrolig mye bøker. Og jeg fikk utrolig mange brev. Og mamma satt ved sengekanten og leste aviser høyt for å få prenta inn hvordan det var på utsida. Og så levde jeg utrolig mye på minnene. Og så det jeg levde mest for, det var alt jeg skulle gjøre når jeg kom ut, når jeg fikk fri. Da satte jeg meg korte og langsiktige mål. Korte var sånn der, gå ut med søpla i pappa sine alt for store sko. Og det var jo noe jeg gjorde ofte før, for det var for lat til å ta på meg mine egne sko. Og lange var å reise til Australia på backpackertur. Når jeg lå på intensiven, så gledet jeg meg så utrolig til jeg skulle gå på platåsko. For det fikk jeg ikke lov til å ha før jeg ble syk. Men jeg tenkte at nå kunne jeg trumfe gjennom sånne platåsko. Og så når jeg endelig kom ut, så var de gått av moten. Danse på fritidsklubben, det tenkte jeg kjempe mye på, å danse. Kjenne vinden i håret, bade, hoppe fra Svaberget. Strakk meg etter alle de vanlige tingene utenfor. Alle de vanlige tingene man gjør, men som man aldri tenker på. Når det gjelder ungdom, og kreftbehandling og senskader, så er det et enormt forskningsområde. Bare det fra å forske på hvordan ungdom takler hverdagen etter endt kreftbehandling, til sånne langsiktige, store begivenheter i livet. Hvordan man fungerer i et forhold med en annen person som ikke har vært syk. Og om man kan få barn. Hvordan ser egentlig kroppen min ut fra innsida? Jeg ser jo frisk ut, men jeg vet jo hvor mye jeg har vært igjennom. Så min fremtid, den er ganske usikker. Jeg vet ikke hva som venter meg. Jeg misunner veldig røykere, fordi at de klarer på en måte å være så ufornuftige. Og liksom være så naive at de tror at de ikke påvirker en. For den tror jeg, det kommer jeg aldri til å finne igjen. Jeg kommer aldri til å utøve ekstremsport. Jeg kommer aldri til å hoppe i strikk eller utfordre døden på noen som helst måte. For jeg mener at det er risikosport nok i å leve. Men seriøst. Jeg gidder ikke tulle med noe som er så verdifullt for meg.